tips til menn, så er et av rådene å gjerne ligge med en vannmelon, så lenge man vasker den godt for å unngå sprøytemidler. Da er det ikke så rart at folk blir litt engstelige. Mange putter jo også vannmelonen i munnen og spiser den. Så kan vi frukt- og grønnsaksspisere være trygge